Vi ønsker velkommen til et nytt program i serien «Gud gjør ingen religiøs». I dag er titlen på programmet «Mann over bord». Og jeg skal lese fra Matteusevangeliet en beretning som er veldig kjent, og vi skal knytte noen ord til den. Matteus 14 og fra vers 22. Da hadde Jesus altså først mettet 5000 menn foruten kvinner og barn, med bare 5 brød og 2 fisker, og så kommer denne historien inni her nå. Og straks nødde han disiplene til å gå i båten og dra i forveien for ham over til den andre siden, mens han sendte folket fra seg. Da han hadde sendt folket fra seg, gikk han opp i fjellet for å være for seg selv og be, og da kvelden kom, var han der alene. Men båten var alt midt ute på sjøen, og den stampet hardt imot bølgene, for vinden var imot. Men i den fjerde nattevakt kom han til dem gående på sjøen. Da disiplene fikk se ham der han gikk på sjøen, ble de slått av skrekk og sa, «Det er et spøkelse!» Og de skrek av redsel. Men Jesus talte straks til dem og sa, «Vær ved godt mot, det er meg, frykt ikke!» Da svarte Peter ham og sa, «Herre, er det deg? Da byd meg å komme til deg på vannet.» Han sa, «Kom.» Og Peter steg ut av båten og gikk bort av vannet mot Jesus. Men da han så det veldige uværet, ble han redd og begynte å synke. Da ropte han, «Herre, frels meg.» Jesus rakte straks hånden ut og grep tak i ham, og han sa til ham, «Du lite troende, hvorfor tvilte du?» Da de steg opp i båten, la stormen seg. Men de som var i båten kom og falt ned for ham og sa, «Sannelig, du er Guds sønn.» Mm. Ja, Vivian, du hadde også denne historien på skolen, regner jeg med, da du var skoleelev mange år siden det. Det var den gangen hvor kristendomsundervisningen var liksom litt mer grei enn det er nå, ja, tror jeg. Men ja, det var litt av en... Litt av en historie. Det var ganske spennende. Og du vet, den gangen, da var det ikke påbudt med redningsvest heller. Altså da bare liksom, for da kan det hende at han ikke hadde sunket. Hadde liksom, men da hadde det liksom blitt en litt annen historie. Det hadde blitt sånn gardering. Ja, sånn gardering, ja. Her var det leve eller død, holdt jeg på å si. Ja, ikke sant? Altså, denne historien her er veldig kjent i Norge, og for alle de som har hatt bibelundervisning. Mm. Og tenker jeg, det var et gjeng med fiskere som hadde fått beskjed av Jesus å sette over til den andre siden. Og selv så gikk han for å be oppe i fjellene. Og så etter hvert da, så skulle jo Jesus over også, og han tok den enkleste veien. Han kronglet seg ikke langs land i busker og kratt, nei, han tok seg en tur på vannet. Det forteller jo bare at Gud er suveren. Jesus, han kunne gjøre hva som helst, som Gud sa han kunne gjøre. Og da åpna Gud for det, at han skulle gjøre et mirakel, han skulle gå på vannet. Ikke for underholdningsskyld først og fremst, men for å lære disiplene, altså elevene sine, en lekse. Og det tror jeg vi kan lære av i dag, så det er derfor vi tar opp denne historien. Altså, disiplene kommer ut på vannet, og det er mye vind og sjø, og de stamper imot, og de har ikke så helt enkelt, men de er jo garva fiskere. Men plutselig så kommer Jesus gående på vannet, og det står det var i den fjerde nattevakt, det var altså mellom klokka 4 og klokka 6 på morgenen i grålysningen, så jeg kan godt tenke meg at det var litt skummelt da. Jesus, han hadde vel en kappe på seg, regner jeg med, og dette blåste vel og, i det hele tatt. Selvfølgelig ut som en spøkelse da. Ja, og det var det de trodde. Og da så du for eksempel reaksjonen til, for et ord fra Jesus sa, «Frykt ikke, det er meg.» «Ja, Herre, er det deg? Så byd meg, altså si et ord til meg, Herre, så kommer jeg», sier Peter spontant. Peter var rask på den, vet du. Og husk på det, selv om det ofte blir fremholdt at Peter, han sank, og Peter gjorde ikke riktig sånn og sånn, så var det jo det at han var den eneste som fikk den opplevelsen med å gå på vannet. Ingen av de 11 andre som var i båten fikk oppleve det noen gang, fordi at det kom aldri en sånn anledning igjen. Nei. Der og da benytta Peter anledningen til å, på Jesu ordre, kom, så gikk han. Og han gikk altså på det ordet, kom.
Det var det Jesus hadde sagt. Kom! Det er nøkkelordet her. Da Jesus gir et løfte, da kan vi stole på det løftet. Det forteller denne historien her. Ikke sant? Jo, det gjør det. Og det har jo, det er klart at det, alt det som er i Bibelen, det har en relevans til nå, til oss. Og jeg husker det at sånn som Per, som har jo holdt på en sånn forretningsaffære en gang, så han var jo ganske grundig lei etter hvert. Men før du tar den, så har jeg bare lyst til å si litt mer om dette med, altså vi snakker om kom, som det, ja. Som det skikkelige da fikk du et kom, altså. Nøkkelordet. Ja da, jeg har fått, og jeg skal gjerne fortelle om mitt kom litt senere. Men da var det at han, ja, da kom han, men så står det at han ble redd. Altså, da frykten kommer, så skjer det noe med oss mennesker. Da blokkerer vi for troen. Han gikk ut i tro, full tillit til Jesus. Han hadde sagt det, kom, og vannet bar ham. Det er jo et mirakel. Men da Jesus sier kom, som han sier i ordet sitt til oss også, på andre områder, så kan vi stole på det. Det forteller denne historien. Men med en gang som vi mennesker begynner å tvile, da frykten begynner å ta oss, det binder oss opp, og da blokkerer det troen, og da synker vi. Det som Peter bokstavlig talt sank. Mm. Men så var jo Jesus der da, for han er ingen tyrann. Han rekker ut armen og sier, reis deg opp igjen, ikke sant? Og så kom de så opp i båten. Og Jesus, han berømmet ikke Peter for at han liksom kom, men han sa det at det, liksom, du lite troende, hvorfor tvilte du? Ja. Og det er det at Jesus vil ikke at vi skal tvile på det han sier. Hvis vi går på det han sier, holder blikket på han og det løftet han har gitt, så kommer vi til å gå over omstendigheter som er helt håpløse, menneskelig talt, men som blir mulig fordi at Gud er med oss i denne situasjonen. Mm. Og det skapte jo en reaksjon i båten da, og også hos de andre disiplene. De falt ned og sa, du er sannelig Guds sønn. Da hadde de vært sammen med mange, mange uker, men da fikk de se en ny side av Jesus. Og da er det lett å si selvfølgelig, ja, selvfølgelig at jeg har gjort sånn som Peter, jeg hadde jo gått inn, men det vet vi ikke. Jeg sier det, jeg vet ikke om jeg hadde vært den som spratt ut av båten, og jeg vet ikke om du hadde gjort det heller. Nei, men båten er jo også et bilde for oss på det trygge. De var i et element de kjente til, de var i sin fiskebåt. Om ikke akkurat det var fiskebåten, så var de vant til å være i båt. Og det er også sånn med oss at da vi er i en situasjon vi føler oss trygg og vant med, og skal ta et skritt ut ifra den situasjonen. Vi skal liksom sette benet over båtripa, så å si, og trå inn på et nytt område som vi ikke kjenner til. Kanskje omstendigheter som er vanskelig. Her blåste det, her var det bølger og greier. Og det var akkurat det som fikk blikket til Peter til å flytte seg fra Jesus og til elementet, til omstendigheten. Og da kan vi lese ut av dette her, at hvis vi da klarer å fokusere på Jesus, på hans løfter, hva han har sagt for noe, og begynne å prise han for at det holder, at det ikke vi skal bli grepet av frykt og angst, så har vi et fantastisk løfte her altså, og som vi kan stole på. Og ja. Det kan vi relatere til det som du spurte meg om i sted. Da kan vi gjøre det. Og det er, og det var dette her at du var veldig lei av den situasjonen du var i. Ja. Og det er klart, når man har Gud, så tenker man fort at ja, Gud, nå kan du bare, nå vil jeg må videre, liksom, nå må du bare løse meg ut av den, og bare må jeg ut av det her. Ja. Og da tror man at ja, nå blir det knips, så skjer det. Jeg var jo redd for å være for passiv også, da, så jeg prøvde liksom å hjelpe Gud litt grann, og sette i gang litt før tida med å gjøre ting. Ja. Jeg mener, jeg var kalt til å være et vitne for mine venner, forretningsforbindelser og min familie. Og det gjorde jeg med stor frimodighet, og det var ikke alle som var like happy for å høre om dette her, faktisk. Og det skapte en veldig stor frustrasjon egentlig for meg, for jeg tenkte at det flotte, det fine livet jeg har fått, det ville jeg så gjerne gi videre til andre. Men det hører med i kristenlivet også, at du kan ikke forvente at alle tar det på samme måten som du gjør det, og at du også får litt motstand.
Og nå lever jo vi i en del av verden som, altså motstand, vi snakker om motstand her, det jo bagateller i forhold til de som må bøte med livet sitt, og faktisk bli erklært, familien er liksom, du er ute av familien, du blir ikke regnet med oss lenger. Så det er jo en helt annen situasjon. Men i hvert fall, så prøvde jeg å hjelpe Gud litt, så jeg var litt for tidlig på. Prøvde å presse Gud til at han fikk en jammer. Saken var nemlig det at jeg var i en jobbsituasjon. Jeg drev et firma, og jeg var glad for det at jeg tjente penger til livets opphold, at vi kunne leve av det, og Vivian hadde sin jobb og alt dette her. Men jeg kjente likevel, det er noe annet som Gud har på gang her nå. Det visste jeg kom på et eller annet tidspunkt, en tiltale. Men da tiltalen kom, kom til Vestfold. men du vet at det så var det det. Men før det da, så det vil jeg røpe da, vet du, at det, siden når du prøvde, det er et viktig moment her, vet du, når du prøvde å presse Gud på en måte, og at Gud, nå må du bare, det ble et veldig strev. Mm. Så det endte jo faktisk, det var sikkert at du glemte å si det, men at det var, du kollapsa faktisk litt. En hel uke så var han helt skittlei av hele greia, og bare vassa rundt. Og som jeg sa til Gud, hallo, den der mannen der, det var ikke han jeg gifta meg med, liksom, hvem er det her? Ikke sant? Det var en veldig nyttig erfaring også. Og jeg tror at Gud bruker, vi går på bibelskole hele livet, vet du, og han brukte dette her til å vise oss noe som jeg oppdaget kanskje særlig først og fremst da, for du var jo helt matlei akkurat denne uka der. Jeg hadde ikke noe særlig ordentlig selv. Veldig godt du ikke drev oss. Jeg presset ikke han heller da, til å bli ordentlig igjen. Altså, men det var dette at det åndelige, akkurat så den der ballongen der, som du har jo, Per har jo vært sånn at han elsket Jesus og ordet og hele greia, liksom, og vært veldig på han. Og da plutselig se en sånn total kollaps på det der, selv om han trodde på Gud. Enda, det var ikke det. Men da fikk jeg se en ting, og det var det at vi ble jo åndelig, altså Gud satte jo oss sammen som et ektepar, og vi er ånd, sjel og kropp, og det var det at det åndelige var det som førte oss sammen. Ja. Det var jo den, jeg kjente at vi var veldig liksom like på den måten der, men når han liksom hadde kollapsa på, mer eller mindre på den der, så var han plutselig liksom en helt annen person. Men, og sa Gud til meg at det slapp av, det her er ikke farlig. Men jeg synes at det var etterpå, så kunne jeg se tilbake på det som en ganske interessant greie egentlig. Ja. En nyttig erfaring som vi liksom da måtte gjennom. Ja. Og det som altså, skjedde var at du plutselig var på plass igjen. Jeg kan jo si det at enkelte opplever jo det de kaller for utbrenthet, og får perioder i livet som er virkelig strevsomme, som kanskje går over lengre tid. Fordi at de har kjørt batteriet sitt helt tomt, og det er nok ofte fordi at man har gått i egen kraft og ikke fungert i den hellige ånd, som vi sier. Altså at den hellige ånd har fått lov til å drive verket. Mm. Og jeg var jo heldig da, for det tok bare en uke. Og så var jeg plutselig, ved at Gud grep inn, og reiste meg opp igjen, og så var jeg i full fart igjen. Og det var veldig takknemlighet til Herren for. Og så kom jeg da til den tiltalen som jeg fikk, akkurat som Peter fikk det. Kom! Da sa han, kom til Vestfold. Og da fikk jeg det veldig klart for meg. Jeg vekte deg på natta, for Herren talte til meg på natta. Mm. Og du kjente også, amen, vi drar til Vestfold, vi selger hus og hjem og alt dette her. Nå drar vi. men jeg tenker på, ja, det gjorde vi da. Men vi solgte ikke huset. Nei, vi solgte ikke huset, vi bare prøvde det. Men Gud, det er ikke farlig å liksom være litt for ivrig heller, vet du. For Gud, han stopper det, får til det. Så lenge vi vil hele Guds vilje og sier det vi vil. Ja, og da hadde Herren et oppdrag i 2 år der nede. Ja. Og så var det tilbake igjen, og da var vi veldig glad for at vi ikke hadde solgt huset, at Herren hadde lagt en demper på det med å selge huset. Men tenk deg på dette faktisk før vi dro nedover der, altså det som var at Gud sa stikk kniven i firma før du visste at du skulle til Vestfold, og det er egentlig den egentlige gå på vannet greia. Ja. For da hoppet du ut av det uten å vite videre hva som skulle skje. Ja. Og det er sånn mer gå ut av båten og gå på vannet enn når du får det der hvor du sånn konkret, tiltalen, for da skulle vi jo konkret gjøre noen ting. Ja. Men dette at altså, du faktisk, du som var
Og før så var du litt nervøs hvis du så at kontoen gikk litt langt ned. Jeg likte å ha overflod. Du likte å ha, så du var sikker på at du kunne overleve. Ja, ja, ja. Men nå er det jo at skal vi, når du visste at du visste at du visste at dette var Gud, ja. Som sa, stikk kniven i det, gå ut av det nå, ja. Så skal jeg vise deg. For noen ganger så kan det hende at vi får se det neste før vi har gjort det. Ja. Men du, som har vært en sånn en herrens tjener i så mange år, som det heter, så du hadde jo gått med Gud mange år, og da kunne du få en sånn en sak hvor Gud sa, så nå skal du, får du ikke vite liksom hva du skal, men nå sier jeg til deg, kutt andre. Mm. Og da var det litt sånn å sveve i løse lufta, men med full fred. Ikke fly rundt som en huggern høne og være overnervøs, men om en full fred da. Ja. Nei, da Herren talte om det, at, for jeg tenkte at dette firma kunne jeg jo selge og få noe for. Det var goodwill, og det var kunder og litt sånn forskjellig. Men Herren sa, stikk kniven i det. Mm. Altså, jeg skulle slakte det. Og da fikk jeg ikke da det økonomiske ut av det som jeg kanskje hadde sett for meg. Men da Gud sa, stikk kniven i det, det var akkurat det samme ordet som han sa til Peter, kom, da gjorde jeg det. Og jeg bare la det ned, avviklet det, og jeg kjente en veldig glede ved det. Og det var jo helt overnaturlig, for det er som du sier, uten å ha sett fortsettelsen, så vil jo dette her være helt, sånn som vi sier, høl i huet, og skulle gjøre noe sånt nå. Og det kunne jo, jeg mener, hadde det vært i egen kraft, så kunne det blitt en katastrofe av det. Jeg kunne satt hele familien i vanskeligheter. Ja. Men Herren hadde gitt meg en fred, og jeg visste at det var han som hadde sagt det. Ja, og det også hender at noen ganger at vi syns at det tar litt lang tid liksom, med ting. Og, tidsfaktoren er en egen... Men det du kan gjøre da, da kan du fiske imens. Det er en fin aktivitet å drive med. Da snakker vi om å fiske mennesker. Altså, det er ikke sånn at ja, jeg må bare vente helt til da, hvis bare, nei, nå må jeg sitte her til det kommer. Sånn. Nei, det er ikke sånn det er. Altså, Gud kan, det er mennesker som trenger Jesus alle veier. Ja. Og det er bare å si, ok Gud, du kan holde på for det. Altså, du kan holde på for det om du ikke ser noen løsning sånn med en gang. Så det går an. Vær på fisketur hele tiden. Ja da. Og det som jeg har, og vi har snakket om nå, med da Herren sa, stikk kniven i firma. Det er klart. I gummibåten. Det var gummibåten han satt i skjønnesansken. Nei. Ja. Nei, men det er klart at jeg hadde jo vært kristen i mange år da, på det tidspunktet. Og Herren, han lar oss ikke få større prøvelser enn det vi tåler. Og jeg tålte det da, fordi at han hadde forberedt meg for akkurat denne situasjonen. Jeg visste at en dag så skulle jeg ut av mer ordinær jobb, og han hadde en annen oppgave for meg og for Vivian. Og vi fikk lov til å være med og starte opp et vekkelsesinstitutt i Tønsberg i de to årene som vi skulle være der. Og så sa Herren, nå kan du dra tilbake igjen. Og da var vi 3 år bibelskolerektorer på en bibelskole inne i Oslo. Og sånn leder Gud, og det var veldig spennende. Veldig spennende å skulle få lov til å gjøre noe nytt, fordi at han hadde lagt ned en lyst og en glede og en utfordring i å skulle få lov til å gjøre det som han hadde på sin agenda for oss. Men det var som jeg var inne på, han, er du ny i troen, så kommer han ikke på en sånn drastisk måte. Han gjør ikke det. Da kan du bare få sitte i gummibåten din, vet du, med tåteflaska fra Herren hvis du er helt ny av seg der. For den tar han fort fra deg, men, og begynner å gi deg litt mer fast føde. Ja. Men det er som du sier, da bølger ikke og stormer ikke kanskje så veldig. Det vil si, det kan det gjøre for noen, altså. Jeg bølger det ikke litt for deg sånn da du ble kristen? Med en gang. Jo, det er jo ikke alle rundt deg alltid som er like glad for at du blir det, kanskje. Det kan være sånne ting. Så noen som Hvorfor har... Hvorfor er det sånn? Hvorfor er det sånn? Ja. Hvis du, det står det at du skal være lys og du skal være salt i denne verden. Ja. Og hvis du kommer inn i ditt miljø, og du begynner å snakke om at du har blitt frelst, så sitter vel kanskje de andre og føler på også, kanskje jeg burde bli frelst også? Jeg er vel ikke god nok her nå da? Nei, det var det. Det er jo fordi at... Det er jo fordi at vi ikke egentlig vet hva det er. Jeg reagerte jo sånn jeg også før. Man vet Gjorde ikke det? Egentlig hva... Ja, jeg ville ikke ha det, ikke sant? Jeg ville ikke ha noe med det kristne å gjøre. Det var noen som dro med meg på et møte, og jeg syntes bare alt var helt... Hallo, hva er det du driver med her? Da gikk jeg var klar i det hele tatt, og da ble jeg veldig sånn... Litt anti. Da ble jeg litt anti. Ja. Men jeg tenker på... Du er ikke mye anti nå. Nei, nå er jeg så for. Jeg er ikke anti. Absolutt ikke.
Men jeg tenkte på en ting som er litt viktig å si. Vi har bare en halvtime, vet du, så her gjelder det å få det med seg. Mm. Det er at det vi før vi liksom virkelig fikk sånne utfordringer, så fikk, ble vi satt inn i ting som vi måtte holde på med, som Gud satt oss inn i. For eksempel, vi var på Ila landsfengsel og hadde en bibelgruppe der i 6-7 år. Vi var på Blå Kors og hadde samtaler der med de som var der. Og vi var på Bayern, på fengselet i Oslo kretsfengsel, ja, og på Bredtvet har vi vært. Ja, da. Og rundt omkring, og dette her, det var ikke fordi at, ja, sier du det, da må vi gjøre det da. Nei, da var det en glede å gjøre de tingene, og det gikk, og det faktisk over flere år, og vi hadde åpent hus hjemme hos oss, og alt dette her var jo veldig spennende. Ja, det var en 6-7 år det også. Ja, det var også 6-7 år, men altså, det er noe med det, at det står at det er den som er trofast i det lille, han setter over større ting. Mm. Og så tenkte vi, ja, nå bare vent, nå vi er så trofaste, og bare vent hva som kommer til å skje, for vi er så flinke og trofaste, men det var ikke sånn det skjedde i hele tatt, for det tenkte vi ikke på, vi tenkte jo ikke de banene, men vi kjente at nå var det, vi gikk der, og Gud ga oss guts og trøkte de her tingene, og vi hadde, det var det som var gleden, rett og slett, å gjøre det her, selv om det kunne kanskje være sånn noen ganger, selvfølgelig. Vi er jo ikke noe, vi er ikke engler heller, liksom. At vi ser, ja, altså nå, en sånn sjelden gang, så nei, hadde vi ikke så lyst, kanskje, men vi gikk for det Gud hadde sagt det. Og da var vi der vi skulle være, når Gud hadde sagt vi skulle være det. Mm. Og sånn som disse mandagene, vi hadde sånne mandagskveld hjemme hos oss, hver mandag, hver uke, åpent hus hjemme. Og så sa noen, ja, men tenk hvis dere ble syke en mandag. Vet du hva, så er hvis Gud har satt oss inn i dette her, og til å gjøre dette her, så tror jeg faktisk han greier å holde oss friske også. Og det var aldri en gang vi måtte si, nei, nå kunne vi ikke si, jeg kunne ikke ringe rundt folk, for vi visste ikke hvem som kom faktisk, for det var sånn jungeltelegrafen, så det kom det jo alle mye forskjellige mennesker. Ja. Så det sørget Gud for, og han hadde regien i alt dette her, hele tiden. Mm. Og vi kunne være usikre på ting og sånn, men Gud førte oss igjennom det her, for det er han som gjør det, vi går, for han hadde bruk for oss til disse tingene. Ja. Ja, og det er som du var inne på, Vivian, at det gjelder å være trofast i det Gud har vist deg. Og hvis du gjør det som Gud har vist deg, så vil han føre deg videre. Og da blir stadig livet innholdsrikt, det blir spennende, og du får lov til å være noe også for andre mennesker. Jeg husker det var en gang, bare for å illustrere, jeg var veldig glad i båtliv. Jeg har bestandig vært glad i sjøen og båtliv, særlig da på sommeren. Jeg husker det var en gang, det var veldig godt og varmt, og jeg skulle opp og besøke, da var ikke du med akkurat den gangen. Nei. Jeg kjørte inn over Drammensveien, passerte ved Sandvika, så alle båtene som lå duppa der i dette solskinnet og dette deilige sommerværet, og så begynte jeg å le. For da virkelig opplevde jeg altså at det var noe overnaturlig som hadde skjedd i mitt liv. For jeg visste hvordan jeg reagerte på sånne ting tidligere. Da var det bare om å gjøre å komme seg ut på sjøen, og vi hadde en kjempefin båt, ja. Så vi kunne dratt ut. Men da var det største ønsket og få lov til å besøke de gutta som satt der inne på Ila landsfengsel og sikringsanstalt. Hvis jeg skulle velge, så ville jeg heller være der akkurat der og da, enn å være i båten. Og det er klart at vi hadde mange fine båtturer etter hvert, og det er herlig med at Gud lar oss få lov til å rekreere og alt dette her, men alt i sin tid. Men da kjente jeg, da hadde Gud noe på agendaen, og jeg hadde en kjempefin kveld sammen med disse gutta der oppe. Og der så vi tøffe typer som hadde kanskje begått drap og ran, og det var mye, mye alvorlige ting. Men det mest alvorlige, det var at de hadde sagt som så at, vel, jeg har spilt fallitt i livet, nå tar jeg imot Jesus, jeg ønsker å bli frelst, jeg ønsker å ta imot nåden, og jeg ønsker å starte på nytt igjen. Og de kunne sitte der på innsiden av muren og si, for første gang i livet er jeg fri. Det å oppleve det for oss som kom utenifra, det var jo, ja, du har ikke ord for det. For det at Gud gjorde noe med disse menneskene som tok det på alvor. Og vi har jo fått lov til å følge dem, flere av dem, etter at Mason er ferdig, og se at det går veldig godt for alle de som tar det på alvor. Ja,
Det er utrolig hva man har vært med på. Hva man tenkte at man kommer aldri til å gjøre. Det har vært så fjernt som det fjerneste. Men jeg tenkte på at det har vært i vanlig TV, noe som heter ekstrem forvandling. Og det må jeg si at det har vært ekstrem forvandling, det å bli, hvis man virkelig tar det helt på alvor, dette med Gud, og sier ja. Gud, jeg vil det du vil. Ja. Altså dagens titel på programmet, det heter Mann over bord. Vi har snakket om Peter som gikk på vannet, og vi har relatert det til hvordan vi også kan stole på et ord fra Jesus da han sier kom, eller et ord som han skriver i Bibelen, at vi kan stole på dette ordet. Så Gud er i går i dag den samme, og han forblir det til evig tid. Det han gjorde for Peter, det kan han gjøre for deg i dag, i morgen, bare stol på han. Den fullkomne kjærlighet driver frykten ut. Peter ble bundet av frykt, og han sank. Men hvis du beholder kjærligheten til Jesus, så synker ikke du i prøvelsens time. Da takker vi for oss denne gang med dette programmet Gud gjør ingen religiøs. Vi kommer tilbake med nye programmer, så på gjensyn. Takk for oss.